Hei alle sammen, og tusen takk for at dere med på dugnaden for en mer bærekraftig fremtid. Jeg heter Anja Bakken Riise, og jeg leder i miljø- og solidaritetsorganisasjonen Fremtiden i våre hender. Og sammen med dere så arrangerer vi klimakonkurransen. En konkurranse som handler om å få gjennomført flest mulig små og store tiltak som bidrar til å kutte klimautslippene. Og det trenger vi. For litt siden så kom FNs klimapanel sin siste rapport, og den viser at verden styrer i retning av 2,7 graders oppvarming. Fra før av så vet vi at verdens land har blitt enige om å prøve å begrense temperaturøkningen mest mulig, og i hvert fall ned til et nivå på 1,5 grads oppvarming. Og vi vet også at forskjellen på 1,5 grads oppvarming og 2 graders oppvarming er enorm. Det er forskjellen på om 400 millioner mennesker flere kommer til å være boende i områder som er utsatt for tørke og hete. Det er forskjellen på om vi kommer til å ha noen korallrev igjen, eller om alle kommer til å forsvinne. Så vi trenger handling, og vi trenger det nå. Men det FNs klimapanel også sier, det er at hver handling teller. Samtidig så er det sånn at vi i Norge, vi har kommet til et sted der forbruksnivået aldri har vært så høyt. Altså, i 2020 så brukte nordmenn 100 milliarder kroner på å pusse opp hus og hytte. Det kommer med et klimautslipp som tilsvarer så cirka dobbelt så store klimautslipp som alle innenriks flyreiser som tas i Norge i løpet av et år. Og da snakker vi om det nivået på flyreiser som var før pandemien. Vi vet at nordmenn i snitt har 359 klesplagg i skapet, og hvert 5. henger ubrukt. Alle vet liksom litt om det her. Vi vet at vi har et for høyt forbruksnivå. Vi vet at vi må ta grep. Samtidig så er det lett å sitte igjen med en følelse, men hva har det egentlig å si? Hva har det egentlig å si hva jeg og du gjør? Om vi kutter ut en kjøttmiddag med vegetar, om vi tar sykkelen til jobb i stedet for bilen en dag, har det egentlig noen effekt? Det er fort gjort å bli sittende alene med bekymringene sine, med engasjementet sitt. Og da er det også fort gjort å kjenne på en viss apati. Og det ønsker vi å motvirke, blant annet med denne klimakonkurransen. I klimakonkurransen så kommer vi sammen. Vi får masse kunnskap og informasjon om hva som faktisk har effekt av klimatiltakene, men ikke minst så gjør vi ting sammen i stedet for å bli sittende alene. Så hvis jeg kan utfordre, eller hvis jeg kan oppfordre dere til en ting, så er det å bruke denne anledningen. Nå skal dere sammen i lag, bruke de her lagene både til å utfordre hverandre og konkurrere på å bli enda bedre og kutte mest mulig, men også på å få kunnskap. Kanskje skal dere sette dere inn i ulike temaer, kanskje skal noen holde et foredrag i lunsjen. Bruk denne anledningen til å lese dere opp og få kunnskap og bevissthet rundt klima- og miljøutfordringene som vi står overfor. Men også bruk det til å ha det litt gøy. Fordi noe av det som jeg tror er det dummeste vi gjør i klimakampen, det er at vi blir sittende alene. Men nå kan dere gå sammen, gjøre det sosialt, dele tips og triks underveis. Det har vi gjort når vi har gjennomført konkurransen her hos oss i Fremtiden i våre hender. Vi har opprettet Facebook-gruppe der vi har delt alt fra oppskrifter på hvordan du kan ta vare på maten eller spise opp maten i stedet for å kaste den. Personlig favoritt, Nice Cream. Det er sånn at du i stedet for å kaste den brune bananen din, som jo er kjempesøt og god, legg den i fryseren, frys den ned, bruk den i en blender, og så får du iskrem på banan, knallgodt. Du kan også bruke de brune bananene dine til pannekaker, bananpannekake, banankake, og mye mer til. Så bruk fantasien, del med hverandre underveis, og selvfølgelig få opp konkurransen sånn at dere klarer å kutte mest mulig klimautslipp. Det var alt jeg hadde lyst til å si for nå, men tusen takk for at dere er med, og masse lykke til!